Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Nabogården. Ja, da husker alle at vi avsluttet sist med å få ordnet oss en liten lånetraktor. Eller lånetraktor og lånetraktor. En som jeg eventuelt skal kjøpe. Men jeg litt sånn smått usikker på om det blir. Så I dag skal vi sette den litt på prøve. Så for ikke å sette ut ting I dag... Så tenker jeg det at vi bare pelmer oss I gang. Men så hvordan vi gjorde dette, at det var sånn, ja. Der. Der startet han opp, vet du. Den gærne traktoren her. Så da skal vi se I dag. Ja. Det var nesten så jeg kjørte beint I pilovebrud med. Han der Nilsen hadde parkert skakt. Så da skal vi komme oss ned til herva mi. Den står på baksiden. Så skal vi kyle med oss den. Jeg tror det sitter fronthydraulikk på denne traktoren. Det skal vi finne ut av noen snart, for jeg tenker som så at det kunne vært greit, og så... Der står herva der, ja. Hatt et lødd I fronten på den I dag, det tror jeg nok at trengs. Så her, vet du, her har jeg og Nils drev på, det ser jo ikke ut I dagslys. Traktorer henslengt, og ja, det som før. Skal vi se... Og så skulle vi hatt en pitteliten service på den MB-trøkken, som vi skal få sett om vi kan få leid oss etter verste. For det noe vi trenger, altså. Så bare kjøre med her, tror jeg. Veldig god traktor. Eneste ikke jeg liker på disse traktorene her, en av midtstølpen på døra der. Men han skjuler eksospøtta, da. Så det blir greit nok slik sett. For jeg mener å huske at løddet mitt her. Her jeg skal ha gris. Skal vi se. Ja da, det det. Det stend der. Fy flate for en svinger hadde just det på den traktoren her. Om vi tar oss og hopper ut først da. Og se om det faktisk Nei, det ikke fronthydraulikk på denne her. Det var jo en liten slek, men greit nok. Han Nilsen, han skulle ut og hente seg ei herv med han, så jeg lurer på om han har kommet seg hjem. Hvis han ikke det, så bare begynner han med meg. Så. Jeg ser ingen traktor her, så jeg tror han borte. Ja, det med, vet du, når han skulle jo kjøre inn høyet med han. Han får gjøre det etterpå I dag, han da. For her det I hvert fall ingen. Her står foriva mi, ja. Her var slo ikke nyrre, det var bra. Han blir sikkert ikke så fornøyd hvis ikke jeg mer og herver opp vegen, ass. Fy flate, jeg ser den. Fungerer våken I denne traktoren her, ja. Det har jeg faktisk ikke sjekket ut. Må slå den på den, sånn. Hello, hello, Nils, hører du meg I dag? Nei, men morgen, morgen. Nei, god dag, god dag. Du hørte meg, ja? Ja, da. Klart og tydelig. Jeg var bare så usikker på om den fungerte, sånn da. Åja. Nei, den fungerer, den da. Det bra. Jeg driver og testet denne slags traktoren, da. Ja. Så langt, så, men du vet, jeg har bare kjørt den ned, da. Men han dreier jo herve som ingenting, da. Ja, men det bra. Ja, faktisk. Så. Det et knappoppsett der, altså. Her nede var det trengt å snu, altså. Ja, det tror jeg på. Den herven der, sånn. Å ja,
Du har samme herre. Nei, du har større herre enn meg, du. Ja. Beflate. Men nå er jeg spent i dag, så... Vi skal ikke stresse, altså. Men vi har det travelt. Så vi skal få herva, og så skal vi da få sett såmaskina i bakken i dag, og det er viktig, altså. Fordi hvis vi skal kunne klare å få noe mat og kunne få inn noe gris, så må dette her ordnes nå, og ikke senere. Så jeg tenker det, ja, at det mest fornuftigste er at Eon Nils må bare fortsette, og så kommer vi i natt da. Når vi er ferdig nesten helt med herve, så skal vi kaste oss i gang med såing, gjødsling, og ja, jeg tror at det skal bli en veldig positiv og koselig dag. Så vi må fortsette, og så bare se oss med snart. Sånn. Da vet jeg ikke om. Da har vi nesten kommet i mål. Nå er det ikke hatt mange striper uten. Så det vi skal gjøre nå, når vi har fått gjort for dette, så skal jeg... skal vi få hentet oss såmaskinen, få fylt opp det. Og de såmaskinen uten vi skal kjøre med i dag, fjerner jo litt arbeid for oss, fordi at egentlig så skal vi sove siden til. Nei, gjødsle. Men de maskinen uten der har gjødsling. Så da er det ikke noe vits i å bruke noen kunstgjødselspreder på etterkant, da, når vi tek alt på en og samme runde. Det er sant. Kjør med døra, du er åpen, du da. Nei. Jo. Hos meg er natt. Hos meg så er den oppe. Som sagt. Jeg er ikke helt up to date dette her. Nei, vi merker alle nå som sitter mye med Farming Simulator at vi begynner å nærme oss FS 22-tider, altså. Oh, ja. Yeah. For nå har det ikke så mye tid på seg til å opprettholde alt med 19. De har veldig mye å gjøre med 22, og det synes jeg bare er bra i, altså. Ja. Yeah. Sånn. Så skal jeg ta med meg den her, her var mi heim her da. Ja. Så da tror jeg kjører opp at, og på såinga i dag, nå har jeg fått testet Jonin litt, så jeg tror jeg bytter til embetrukken min. Og så sår jeg med den, for at den er så fin med svingen bakpå, for du kan svinge så mye skarpere enn du kan gjøre med denne her da, har jeg funnet ut. Så det blir mest ryddig. Så da bare se oss med, da er vi klar. Sånn, da er vi klare. Han er borti der, og jeg er nedi her. Så for å gjøre ting enkelt, vi bare fyrer opp. Her skulle vi jo ha mais. Oi, sånn. Så da må du passe på at det er korn på maskinen din, Nils. Ja, det er korn. Det er bra. Vi vil jo helst slippe å herve opp at for å så på nytt med dette her, for disse her er jo ikke slik direkt drillmaskin. Dette her er jo... det må pleies å herves da. Jep. Så det er jo greit. Ser ingenting på grunn til å se dumme granbuskutten. Skal vi se her. Her må vi lage oss en venneteig her, Nilsen. Det må vi. Nå skal jeg prøve å frygge ut dette her uten å ta hverken traktor eller såmaskin. Ja, det er det jeg må gjøre også, jeg. Skal vi se. Hvis du venter til jeg kommer bort, så kan du legge det her tak lenger opp, vet du. Nei! Ja, det var voldsomt og vanskelig det skulle være å legge seg beint i dag, da. Lager vi en, eller kjører jeg helt bort, og så kjører jeg tilbake, smen. Oi. Nå ser jeg ikke en koffer jeg ville ha den maskinen bak på den traktoren her. Det er på grunn til da at jeg kan svinge så voldsomt skarpt. Åh. Nå. Er det problemer i gjerdet for deg, Nils?
Nei da, jeg må bare klare å justere meg en riktig. Åja. Det gikk vel bra. Ja da. For nå tror jeg han er brei nok da at man kan snu etterpå andre her. Forhåpentligvis, ja. Og hvis ikke så kan man lage en stripe til. Ja. Det er fin motor når vi virker så langt. Ja. Eneste jeg angrer kanskje et lite hår på nå, at vi ikke gjorde det før vi begynte, det var å spraye på herbicide før vi begynte å så. Ja. For hadde vi jo kastet på litt av herbicide nå i starten, så hadde vi sløft at det popper opp gugras omtrent i mørgo, liksom. Jep. Så når vi har gjort dette her i dag, så er det vel han, Mr. Nils, som skal kjøre inn høyet sitt. Jeg tenkte faktisk å skulle se litt på muligheten min for gris. Eller muligheten våres for gris, det blir jo samdrift på det. Det blir det. Fordi at det er noen som har ventet på at Mr. Mø skal komme. Så får vi jo ikke gjort så veldig mye annet enn å bare egentlig så og planlegge. Og det er jo egentlig mye mer vi skulle sådd med, da. Hva er det da? Kanskje mellom skulle etter du har kjørt høyet ditt i dag, kanskje vi bare skulle konsentrert oss om det. Ja. Det tror jeg, altså. Ja. Hvis vi skal være lure. Fyfflat og kjekt det å kunne svinge så skarpt. Ja, og det er fint, da. Jupp. Jeg behøvde ikke rygge og snu ned denne gangen. Jeg kunne bare vrime rundt det. Ja, jeg dreier meg stripe rett over slek nå, jeg. Det kan du bare gjøre. Det, du driver og slipper den der opp og ned etter. Du må sikkert ha en venneteige til, du. Neida. Går det greit med en stripe? Ja, ja. Det fungerer som at nå skal jeg nå rett over, ikke sant? Og da vil jeg komme mye lenger ut igjen når jeg kommer i returen. Ok. Første mann er lol. Hvilke kjører du egentlig? Jeg kjører i 15. Ja. Jeg melder og pendler 14-15 slekk opp og ned. Ja. Men jeg var så dum da at jeg... ikke huket på løddet mitt foran når jeg kom ned over menn i sted. Ja. For hadde jeg hatt lødd frempå, så hadde jeg sleft å gå og småspinne slik som jeg gjør nå. Ja, ja. Det var nesten så du tok buska, Nils. Nei da. Så du det der? Det der er helt nydelig. Fy flate, han er så rå, den embetrøkken. Det er han. Det er en embetrøkk det jeg skulle hatt, vet du, i stedet for å kjøpe med jonder. Ja. Ja, det tror jeg faktisk at det er mer ideelt for meg å se ut en ekstra jonder enn noe slikt noe, ass. Nei, en ekstra embetrøkk, mener du? Ja, ekstra embetrøkk, mente jeg. Jeg satt og tenkte på at jeg ikke skulle ha jonder, så da ble det bare til at jeg sa det. Jeg tek siste stripa ned. Ta siste stripa, du, for jeg skal bare gå etter kanten her og sjekke at alt er sådd. Og da legger jeg meg takk lenger ut enn jeg gjorde det. Gidde ikke ha noe slik usådd her. Nei. Nei, men da tror jeg og tenker at det blir slik i dag nå resten at jeg skal ta og komme meg opp til meg selv, og så skal jeg få sett over og planlagt litt jorder. Og så skal Nils begynne da med sitt. Så når vi er ferdige nå, så med det planleggningen, så kommer jeg tilbake sånn da. Hallo alle sammen, nå kommer jeg inn og forstyrrer dere ned videoen med nå. Nei, men jeg vil bare kjøre en liten informasjonssnutt angående det som er giveawayen vår om dagen. Alle som følger med på fellesskap eller på Snapchat og ser litt og er aktive, vet at det er en giveaway ute og går nå. Giveawayen vår, det er en custom PC
som har skjerm, mus, tastatur og headset. Dette her er en subs-basert giveaway, som da er basert på et tidspunkt som vi har sett nå, og det er 5. april. Det vi vil nå innå da er 20 000 subs. Klarer vi å nå 20 000 subs før april, så kommer jeg til å legge noe ekstra på giveawayen, og tanken min da, som jeg har fortalt, har vært ratt og pedaler. Så, folk spør meg, hvordan dere kan vare meg på dette her? Det er veldig enkelt, det skal jeg vise dere kan nå. Når dere kan gå inn her nå, så ser dere at jeg har merket at dette er blått. Trykker dere på det, og bare kopier. Oi, sånn. Så når dere har gjort det, da har dere generert en egen link, som jeg har gjort nå, ikke sant? Når jeg gjør sånn, så har jeg. Det beste dere kan gjøre da, når dere har merket dette her, er det at du tar opp notisblokk, og merker den der. Ikke lag ny lenk for hver gang. Så bruker du den for hver gang, for det er lettere for meg å følge med på hvor linker den genererer, i stedet for at det skal være 100 linker for hver person. Så er det sikkert mange da, som sitter for eksempel kun på telefon eller nettbrett. Jeg kan vise deg hva det er med noe med en gang. Da går du kan jo selvsagt inn på kanalen min. Så trykker du kan øverst i høyre hjørnet der. Der er det tre prikker som velger opp del-knappen. Trykker du kan på den. Og da kjenner du opp kopier lenke. Så bruker du ikke den knappen. Og da er det kopiert. Ta vare på den nå, så når du ikke kan da sitte på telefonen og dele ut, så bruk den lenka. Bruke mine sosiale medier på å dele linkappen er jo greit nok det, men altså, de fleste i deg er jo klar over at den har giveawayen gått. Så del linken til venner og kjente og ukjente, bare del, ja, hva skal man si, del dritten ut også. Og den som har fått mest generert på den drømmet, har vunnet giveawayen. Så vær flink å stå på fram til 5. april, så kommer da dette litt på etterkant. Husk på, jeg gjør slik som jeg alltid gjort. Jeg venter litt med å dele ut prisen eller slike ting, fordi at jeg vil bare se at tallene mine er stabile da. For det er mange som driver med slik sniping og forsvinner når det er trekt. Så jeg kommer til å vente på akkurat det da. Så jeg tror nok kan bli delt, altså vinneren blir trekt, men prisen blir delt ut. Ja, lett å si rundt 1. mai da, for da har vi sett at dette her er noe som er vannfast. Så gjør det, så kan du være heldig vinner til å være kuleste custom gaming oppsettet i hvert fall. Så da skal dere få kose dere videre med videoen, og så kan det nok hende med å se oss på et par videoer til. Sånn, skal man se, kan jeg bare prøve en ting, Nils? Nei! Var døra di oppe nå? Nei. Bra, for nå er natt hos meg også. Endelig slipper å se deg ut av døra. Nei, med døra oppe meg, nei! Han begynner å kjøre og hente høy ned hit. Jeg setter meg opp at embetrøkken, og begynner å så litt mer, så han blir med han og så da, når han er ferdig med dette. Høres ikke det greit ut? Jo, jo. Ha det! Morgen! Ja, Mario Båke kontakt da. Så da skal vi bare pelme oss opp at i embetrøkken og bare kitte oss i gang, for nå er det viktig å legge han rett her, har jeg og Nils pratet om i dag. For egentlig så skulle vi hatt snø, og egentlig så skulle vi hatt gris allerede. Så hvis vi skulle gjort dette etter boka, så hadde vi bare tatt inn og gjort alt klart før de kan komme inn og så serien da. Men ja, de kan jo skrive i kommentarfeltet om de kan synes det er greit å følge med litt med. Kan jo endre, jeg kan synes det er fint. Fy flate. Fjøringet på MB-trykk er helt rått, Nils. Ja, det tror jeg på. Skal vi se her da. Jeg lurer litt på. Jeg får lage med... Nei, jeg trenger egentlig ikke det når jeg tenker meg om. Oi. Jeg kan egentlig bare pelme meg ut i det. Hadde jeg noe klart å kjøre i dag, så hadde dette vært mye bedre. Ja, det ser du. Du er kløden som vanlig. Og det er du også. Ja, ja. Det vet jeg vel. Det vet jeg.
legge oss litt lenger opp med såmaskinen, og så skal vi bare kaste oss i gang. Det var litt vanskelig med den der, jeg kaller det for bjørketrasé, jeg vet ikke hvor jeg kaller det, men når det er slik runde med bjørk liksom, så på kanten her nå, så ser du ikke den der armen som du egentlig kan legge ut, den er så i vegen. Men jeg skal prøve da, så godt jeg kan, og la dette bli bra. Og i dag, oi, så her ja, det er klart jeg å skrelle bort i vårt. Der er noe søl. Kvalis skulle ut og si, jo, og i dag så tenkte jeg det med at vi kanskje skulle prøve å få begynt å vurdere noe potet, eller skal vi bruke sugarbeet, Nils? Nei, altså, kan vi ikke prøve egentlig å ha begge deler? Jo, man kan det. Men i hvert fall noe av det tenkte jeg som så at vi skulle prøve å få startet opp med allerede i dag, da. For, det er så stutt imellom. Den buska der stod lenger inn. Og nå fikk den buska med til å bomme. Dette er det eneste jeg kan si er minus på dette mappet, så er det der buskuttene til kanten på akkurat jord nummer 1. Det var noe ordentlig søl. Ja. For jeg bommer hver gang, Nils. Eller ankor buska, jeg bommer på nå. Haha. Det er ikke skratt. Haha. Du hadde ikke gjort det noe bedre du, skjønner du. Haha. Din slags fordømte klinol. Det? Ja. Bavian. Det er du, vet du. Nei, du er det. Men nå går det greit. For nå er jeg bort. For den der dumme greia der. Sånn. Og der. Så det. Nei, men hvis vi skal få til litt mer i dag på dette her med Dreamet nå, så er det vel greit at jeg pauser det med Dreamet, og så kommer vi at, og da får vi se hva med Dreamet da. Sår vi mer, eller har vi funnet på noen andre dumheter å bedrive tida med? Sånn, da har jeg gjort ferdig jorde nummer 1 med mais. Nilsen har kjørt ferdig høyet sitt, har du ikke det? Ja. Så han er på tur ned mot butikken på jorde nummer, ja, hva var det med fart enig om, 11? Ja. Og der skal han så sugarbeet. Så skal jeg ned på butikken etterpå, og så skal jeg få lånt med en potetseter, og så skal vi få sett potet med, for da ble det til at vi kjørte begge deler da. Det kan jo bli litt mer interessant, for de kan jo se på meg da, at vi kjører begge deler kontra bare en til deg. Så nå får vi vel si at det var Nils sitt påfunn da. Yes. Ja. Når det er ditt påfunn, så er det ditt påfunn, vet du. Ja. Vi må se. Her kjører jeg sunt noe gras, men det går greit. Ja, sånn er det, vet du. Ja, og så om det ikke er noe alldeles plengras her nede på, så har ikke det noe å si. Neida, det har vi ikke det. Hva er det? Neida, så nå blir vi snart ferdige med dette sunflower jordet her, for det er heldigvis... heldigvis ganske lite. Og så har jeg tenkt på det med, mens jeg har søtt og sådd, at vi trenger å vete jordet. Kanola kunne man sådd, for at det er jo da en annen ting i forhold til sunflowers. Fy flate, det er mye vi skal gjort på en liten stund nå, altså. Og så er det dette her med den, for i flate noen ser i dikken som så på noe som helst. Og så er det dette her med silo, da. Det med er jo noe som må prioritere. Silo bunt, eller å legge silo, og da blir det vel å legge det. Ja. Så vi får håpe på at værgudene er på våre sider i spillet her, så vi kan få best mulig grasproduksjon på kortest mulig tid, da. Wow!
Nei, men hva nå legger bjørkedritt? Har du kommet ned så du har sett såmaskinen i bakken, du, Noel? Ja. Det er bra, da. Det er vel litt større enn det jorda jeg driver med her, tror jeg? Nei, ikke så stort. Ok. Da kan det vel enda at de blir drivende på i fellesskap, da, med potet. Ja, det tror jeg. Mest sannsynligvis. Så... Legger vi over her. Klarer jeg dette her ut at såmaskinen går i buska? Ja, gud. På håret. Fjellflate. Det var flaks det. Åh. Nå har denne såmaskinen min vært dunket borti nok i dag. Nede hos deg med deg bjørkebus... Nei, grånbusskutten. Og så oppe her med en sånn bjørkebusskutten. Ja. Så nå er det vel på tide å gi seg med å bølke utstyr. Det blir fort dyrt, vet du. Ja, og så ikke har vi fått tid til å sette på om vi kunne fått leidhus etter verste hele land, så... Vi er ikke så selvhjulpen enn du hele land, da. Nei. Så, men, det går ikke til. Nei, men det spørs da, om jeg skal så ferdig her, da, så sår Nils ferdig der han er, og så møtes vi nere der til slutt i fellesskap, og så får vi palma ut... potet og slike ting, og da, ettersom vi har kjørt med gjødsling i utstyret, så trenger vi ikke tenke på det. Men det første som kommer nå er dette der fordømte ugraset, og det gruer jeg meg til. Så det. Nei, men da, se oss med snart. Sånn. Nå er jeg ferdig med mine prosjekt, så han er alles godeste Nils, han har begynt å så potet, så nå skal vi ned, og så skal vi ta en liten titt. Hvordan det går med han? Så må vi være en slik inspektørmøte i dag. Blir sikkert veldig imponert på oss. Må se, det er vel kjappere for meg å kjøre her, tror jeg. Den her går jo fort da, den går jo 80, så flise ned til en Nils er jo fort gjort. Den her har jeg jo ikke brukt enda, så de kan ha sett det, altså jeg har bare tatt den frem, så de kan ha fått se den, men jeg har jo ikke kjørt med den. Så da var det vel kanskje greit å få gjort det med da. Så her er det mais på min venstre hånd, og så her nå på høyre hånd, der er det solsikke. Og så er det mais nede hos Nils. Og så er det nå sugarbeet og potet da, der han driver. Nå skal vi ned her med. Ned i Steinrøysdalen. Men det her, her husker de ikke noe å se i episode 33. For da så de ikke noe det på oppstarten. Og hørte en plikka inn på walk-in her. Du, jeg hørte det da, din banan. Hæ? Jeg hører deg da. Nei. Jo. Og her, ja. Jeg kommer og inspiserer litt her, som er slik inspektør. Sett pokkeren og få på deg potetsetet, og så blir du med. Nei, jeg har ikke potetsetet, jeg kjører ute ved. Ja, det spør ingen rolle. Da får du se og hente deg noe utstyr, så du får vært med. Trenger ikke to på dette. Dette gjør du unna på 0, swish, seri. Åja. Du vet, jeg har sådd mye i dag, jo, Nils. Jo. Se her, ja. Dette er ikke gjødsla, nei. Dette blir ikke gjødsla, nei. Det er jo litt dumt, da. Har jeg... Nei, det har jeg ikke. Tenkte på om jeg hadde mulighet til å ha kunstgjødselspreder bak på denne her, men det har jeg jo ikke, vet du. Hva er det butikkmann har å tilby innenfor den kategorien, tror du? Ja, ja. Denne her kan jeg jo faktisk bruke bak på utevel. Jeg tror kanskje jeg har funnet en ganske smart løsning, Nils. Ja, du har vel det, du. Ja, faktisk. Hæ?
Nei, men jeg skal ta og prate litt med han og høre om dette der er noe vi kan få kjøpt, og så bare se oss med snart. Sånn, da har vi fått anskaffet oss kunstgjødselspreder. Jeg prøvde da å være litt frekkest da. Så tenkte jeg at ja, jeg kan prøve å se om utevind vil være med på dette. Men det er jo hydraulistiske eller oljemotorer da, på den kunstgjødselsprederen her. Så det var jo ikke snakk om. Så da var jeg oppe til å hente fenten da. Så da hjelper vi Nils med å bli ferdig med dette siste jordet her. Og da når vi har gjort ferdig dette, så reiser vi opp til han. Og så tar vi oss kaffe og middag og slekt der da. Jeg tenker at det er en innenfor ting å gjøre i dag. Så. Eller hva sier du? Ja, sier han da. Ja, nå har de ikke hatt mange striper på han da. 4-5 turer, så er en ferdig han nå. Jo, ser det. Og da er det, jeg vet ikke, jeg får se om jeg finner på noe morosomt da. Det kan jo hende da at jeg bare kaster opp dronen til å bare stå standby og så bare se på han. Og så speeder de opp litt, så det blir noe timelapse-greier da. Så er vel det noe av det morosommeste og beste vi kan gjøre for oss selv og dikken, for da får de kan sette litt mer. Au! Fy flate, holdt på å knekke fingeren min i rattet. Haha. Du er ikke skratt! Haha. Ditt fordømte nasahøl! Haha. Det blir lært mange nye Valdres uttrykk av folk når de ser på meg, tror jeg. Oh yes. Sikkert ingen som prater bokmål da, som har hørt NASA og NASA-høl. NASA-høl. Det er nase, hva det blir på bokmål da, nasehull. Nesehull, ja. Nesehull. Ja. Jeg kan ikke prate bokmål slik at det er sagt. Det! Kjører i kunstgjødselen min. Ja, det bryr jeg meg mitt. Du, nå! På dagens episode i dag, når vi sitter og spiller inn dette her, så datta jeg episode på YouTube i dag, til nabogården. Nei, naboserien! Naboserien, ja. Ja, og hvis du kan ha sett denne episoden i dag, når jeg klemte at døra for Nils, og har hørt på hva han sier i dag da. Ah, det var moro. Oh, det hender jeg blir glemt seg litt, faktisk. Nei, men jeg kan gå. Jeg bare kaster opp dronen, så kan du ikke se litt på Nils, og så prate oss med når vi skal gjøre det ferdig, og reise opp til han.
sånn. Jeg har jo hatt litt oppdatering med en Nils da, mens den har drevet på, så du ble vel akkurat tom for frø, eller? Jeg har hatt 16 frø nå. Ja, ikke sant? Så det var jo faktisk utrolig flaks. Så nå skal jeg bare kaste på litt kunstgjødsel her, og så skal jeg banke meg opp til Nils, og så skal jeg plyndre brødboksen hans, tenkte jeg. Du skal det, ja. Ja, i dag skal du få være den som leverer mat, holdt jeg på å si. Ja, skeptisk. For at vi skulle hatt hos noen høner som kunne fått ferske egg. Ja. Så vi får se, kanskje vi... Jeg setter oss på et lite slik hønegreier. Der var det noe når du planta når jeg gjødsla, ja. Det så jeg nå. Hva? Hvordan skjedde det der, da? Nei, jeg vet ikke. Jeg fikk en kjempelegg. Nå, ja. Jeg tror det var rett og slett bare noe med denne autosaven, for den har hele tiden vært et problem så lenge jeg har spilt FS19. Ja. Beklager det, folkens. Det er sånn som kan skje. Ja. Hadde jeg vært litt kjappere i tankegangen akkurat når det skjer, så hadde jeg pauset opptaket mitt, da. Men etterpå klok. Ja, men de er vel vant med det nå, så det... Ja, da. Men det er alltid rom for forbedringer, vet du, Nils? Jo, ja. Nei, dette synes jeg er en positiv og litt artig dag. Med det vi har drevet med i dag, det har liksom vært egentlig... trivelige arbeidsoppgaver vi har sett oss selv til å drive med, da. Ja. Så jeg har egentlig absolutt ingenting å klage på. Ikke helt. Og så vi prøver å gjøre det så interessant som mulig for dikkene, da. Men vi skjønner veldig godt at folk begynner å bli litt trøtt og litt lei i FS19. Så at FS22 nå banker for dør, er jo helt fantastisk. For at vi skal gjøre ting vi aldri har gjort for hvis vi skal kunne klare å få det interessant nå de siste dagene før FS22 slipp. Så... Men altså, vi gjør i hvert fall vårt beste, da. Og så får vi se hvordan de kan like det vi driver med, da, frem til 22 kommer. Det er i hvert fall utrolig vanskelig å generere noen stabile showertal, da. Det er det. Det skal være sikkert, og det tør jeg bare helt ærlig med. Så, nei, det blir bra. Jeg gleder meg som jeg skulle være, ja, 5 år og juleeften hadde vært i Mørgo. Så hardt gleder jeg meg til at det kommer. Oh, yes. Så stor endring for oss, stor endring for dikkene, og forhåpentligvis da, så vil det være en positiv virkning for oss og for dikkene. At det blir mer interessant å se på, at, og at vi får tilbake et stabilt shorttal. Sånn. Ja, der vil den ikke gjøre det der, men det er samme det der. Så vi reise opp til deg da. Ja. Yeah. Så vi kommer oss opp til han der, Alla Nils, og se hva han lager for noen slags Alla rett i dag. Og i dag så skal du få noe veldig godt. Å, jaså. Og hva er det? Nei, det får du vente og se. Så lenge det ikke er sprøstekt kråke i nebbsuppe, så er det greit for meg. Det er ikke en tut bak meg her! Els? Du, jeg spruter det ned med kunstgjødsel. Uforlat, altså. Der ser du, vet du, nymoderne utstyr, der får bøndaten til bare å stresse. Det er gøtt med litt gammeldags, er den bare tusler av gårde og kommer frem når den kommer frem. Det er ikke tid til å ligge bak og vente på deg. Jeg har jo kjørt veldig mye forskjellig utstyr da, oppe innom livet mitt med traktor og slekk. Det vet jeg ikke han gjorde fra før. Skal jeg være helt ærlig? Det morosammeste jeg synes å kjøre, det er ikke ny Fendt, ny Valtra og ny Massi. Det er litt eldre traktorer, litt eldre Massi, med ja, vanlig manual giring og slik som dette her som vi kjører nå, en Fendt med ut av hytte. Alt slik synes jeg er kjempemoro. Så jeg vil, altså hadde jeg vært stor bonde, og hadde måttet søtte 18 timer i traktoren min om dagen om sommeren, da skjønner jeg. Men hadde jeg bare vært en liten bonde som ikke trenger å stresse så mye med livet, selvsagt hadde jeg kjørt gammelt. Jeg hadde søtt og koset meg på gammel Massi og gammel Fiat og slekt.
utan trinnlaust och allt detta där och där. Eller kosi du? Ja. För jag syns själv då personligen att livet har börjat att dreja sig om för mycket fart och det ska gå för fort. Han glömmer att den ska leva och så det är viktigt att pröva och inte vara den som ska göra ting i störst tempo i livet. Men så då blir det sett så stora förhoppningar till en med att det var det som var meningen med. Egentligen så hade jag meint med att köra beint i ett slags lödde ditt. Det körte du med nere helt upp hit. Yep. Jag såg gnispern stå. La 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 la. I am the first one in. Du och denna dör då. Dö! Det här, ta en banan. Jag kommer att kasta banan. Ska man se, här satt Nils och bada i dag till det. Oj. Du, nu kan du leka ubåt i badekaret ditt. Oj, jag är så morsom. Nej. Ja, hvor du skulle bli i dag, sa du? Nei, du fant og skjøt etterpå. Fy flate, kastet du den bøllen med bananene hit? Ja. Og... Boom. Jeg traff det også, vet du. Ja, ja. Sånn. Neimen. Neimen! Nå går ikke døra di hatt nå. Nei, nei, da får den bare... Jo, nå gikk den. Skal vi se her, ja. Ser du? Nei! Lulululululul! Prat om å være banantryne. Uff. Tor, gå og legg deg. Ui! Sånn. Åh, ja. Nei, men da skal Nilsen forløte å være kokkeleringspersonen. Og så skal jeg sitte her ute over kvelden, og så skal jeg reise hjem i dag. Og så får vi se hva neste gang til jeg bringer, men da tror jeg nok da at vi jobber iherdig. Med å gjøre ferdig den verste sådningen. Det blir sikkert ikke mye med tekkonskring der. Grisehus, ja, og så videre og videre. Ja, du kan jo egentlig kjøpe sau, du, nå. Ja. Du trenger jo ikke så veldig mye mer. Nei. Så nei, nei, men da tror jeg at Nils skal få si ha det. Ha det bra! Yes, yes, fram til neste gang. Sier takk for i dag, og så sjå oss med da. Ha det bra!